Hei alle sammen. Da tror jeg at tiden kommet til at vi skal innlede årets odontologiske fakultets event her under forskningsdagene. Velkommen til Litteraturhuset. Mitt navn Pål Barkvold, og jeg dekan på det odontologiske fakultet. Dette arrangementet her en del av forskningsdagene, som en nasjonal forskningsfestival som foregår over hele landet og nå i høst. Og det varer helt til 29. september. Og det finns en oversikt over alle arrangementer under forskningsdagene. Det finns på nettet under www.forskningsdagene.no Oslo, eller slash Oslo. Eller så finns det ulike brosjyrer rundt omkring her, som man kan se nærmere på det. Det mange interessante arrangementer under forskningsdagene. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på at dette møtet vil bli streamet. Og det blir lagt ut en link i etterkant også, hvor det vil være mulig å se dette møtet etterpå. I år så handler forskningsdagene om miljø og bærekraft. Vårt fakultet stiller derfor spørsmålet, kan alderdommen være bærekraftig? Vi har valgt denne tilnærmingen fordi vi står overfor demografiske endringer i samfunnet, og deler av fakultetets forskning retter seg inn mot dette. Etter hvert så vil de store etterkrigskullene, født på 50-tallet og 60-tallet, de vil bli godt voksne, eller eldre om man vil. Vet vi nok om hvilke utfordringer vi som samfunn da vil møte? Våre velferdsmodeller i stand til å møte ulike utfordringer? Målsettingen vår må være sunn aldring. Vi som samfunn trenger muligens nye måter å organisere oss på, både på individ- og samfunnsnivå. Det den biologiske kroppen som eldes. At vi blir flere eldre vil kunne medføre konsekvenser, dog ikke bare for helsevesenet. Jeg helt sikker på at den kosmetiske eller foryngelsesindustrien vil gå en gullalder i møte. De demografiske endringene vil nødvendigvis også måtte føre til endringer i hvordan fremtidens arbeidsliv skal organiseres, hvordan økonomien rundt dette skal forvaltes, og kanskje også hvordan vi snakker om det å eldes eller å bli eldre, og etter hvert gammel. For oss som fagmiljø det naturlig å tilnærme oss problemstillingen, da også god oral helse vil være en av flere faktorer som må være på plass for å sikre en god alderdom. Vår oppgave vil være å stille spørsmål og bidra til kunnskapsoppbygging gjennom nødvendig forskning. En slik samfunnsutfordring kan ikke forankres i et enkeltstående fag, og odontologi kan ikke løse dette alene. Vi trenger en tverrfaglig tilnærming på alle mulige måter, fra celler til samfunn. Det derfor en glede å kunne ønske velkommen til en kveld hvor vi har forskere representert både fra det medisinske, det odontologiske, det humanistiske og samfunnsvitenskapelige miljøet. Sammen skal vi reflektere over alderdommen som ressurs og se på alle mulighetene for å få til et langt og sunt liv for flest mulig. Jeg ønsker alle sammen en interessant kveld, og svært takknemlig for at foredragsholdere og innledere har stilt opp for oss i kveld. Jeg benytter da anledningen til å overlate ordet til kveldens ordstyrer, vår kommunikasjonsrådgiver Astrid Skiftesvik Bjørking. Vær så god. Fortellinger. Klapp litt over. Fortellinger om hvem vi hjelper oss til å forstå hvem vi som mennesker, og hva slags samtid vi lever i. Og ofte så det hos de skjønnlitterære forfatterne at vi finner de beste betraktningene om den menneskelige væren. Bare tenk på Ibsen, Hamsun eller Amalie Skram. Men når de biologiske betingelsene for menneskene endrer seg, vil også fortellingene om menneskene endre seg. Hva slags fortellinger har vi da? Hvem skriver disse? Og hva sier de om hvordan vi ser på alderdommen? Åsta Marie Jovan Bjørkøy, som førsteamanuensis ved det humanistiske fakultet ved Universitetet i Oslo, skal gi oss noen innsikter i dette, for hun skal snakke om skjønnlitterære alderdommer. Tusen takk. Det å ha gjort sitt, gitt ungene trygg oppvekst, sommerferier i bil og hender å holde i,
jobbet i årevis, klippet plen i hagen om sommeren, pyntet juletrær, stemt for og imot EF, EU. Det var gjort sitt, og så bare gå i stuen en morgen, etter at din kone død, og det bare deg igjen. En morgen, gå ned trappen, inn på kjøkkenet, vislende symfoniske tøffler over gulvet, sette på kaffen, sette seg i stolen, vente, og ingenting hender. Det Johan Harstads enkemann på 72 år i novella Til som forteller dette i det han forsvinner fra livet i en luftballong. Han orker ikke å leve videre alene. Noe han har til felles med flere av litteraturens gamle menn og kvinner. Høy alder et mål, samtidig vil vi med Harstads jeg gjerne unngå noe av det alderdommen fører med seg. Bruk av metaforer som eldre bølge og eldre tsunami bidrar til å skape en forestilling om økningen i antall eldre som noe truende. Slik blir eldre mennesker betegnet som en byrde. Etter 2000 har det vært en jevn økning i antall norske skjønnlitterære verk, der alderdom gjort til hovedmotiv. I lysbildet ser dere noen eksempler. Litteraturen forskjønner ikke alderdommen, snarere forsterker den synet på alderdommen som en fase der både det gode og det vanskelige blir intensivert. Kriser og kritiske overganger blir prioritert, og det handler i stor grad om sykdom, demens, ensomhet, selvmord og død. Men fremstillingen av stereotype situasjoner kan motvirke sementerte holdninger til det gamle mennesket, som jo fremstilles som sammensatt i litteraturen. I 2018 lanserte den norske regjering helsereformen Leve hele livet. Slik fremhever reformen et prisverdig ideal. Alderdommen rommer mange endringer som kan påvirke livskvaliteten. Avvikling av arbeidsliv og tap av livspartner representerer to potensielt omveltende overganger. Svekket helse representerer en tredje. Helsen en taus forutsetning for andre livsprosjekter, og det utgjør kjernen i det som særlig kan gjøre det vanskelig å bli gammel. For hvordan kan vi leve hele livet når vi blir prisgitt andres omsorg og velvilje, og dermed ensidig avhengig av andre? Begrensede livsbetingelser bidrar til at man lever prekære liv, det vil si uten kontroll over eget liv som utsatt og i andres vold og makt. Livet blir prekært straks man blir ansett som brydde fremfor ressurs. Og for å kunne forebygge trenger vi kunnskap. Skjønnlitteratur en effektiv kilde til innsikt i hva som kan påvirke alderdommens livskvalitet. Og jeg skal nå i noen litterære eksempler på hvordan både svekket helse og tap av livspartner kan påvirke livskvaliteten. Romanen Heim forteller historien om Jørgen som bor på sykehjem. Han helt avhengig av pleie, og han har konstant smerter. I pleiesituasjoner opplever Jørgen ofte at han ikke blir hørt når han ber pleieren stoppe eller være mer varsom. Ofte skriker han høyt, men de bare fortsetter og fortsetter. Dette fremhever hvor asymmetrisk relasjonen mellom pleier og pasient kan være. Og med jeg-formen blir leseren Jørgens eneste allierte. Leseren kommer tett på Jørgens fortvilelse over ikke å bli hørt når han stadig forsøker å si fra, og leseren blir slik sidestilt med Jørgen siden heller ikke leseren kan gripe inn eller bli hørt. Men det uvisst hvorfor Jørgens protester blir ignorert. Men under et sårstell blir det klart at pleierne tror at Jørgen hverken kan høre eller forstå det de sier, og hans stemme gir ingen lyd. Leseren får imidlertid tilgang til Jørgens avanserte refleksjoner og intense sansninger og hva han forsøker å formidle. Romantekstens tankestrømmer samsvarer derfor ikke med journalen som ifølge pleierne opplyser at han ikke kommuniserer. Manglende evne til å kommunisere blir forvekslet med manglende evne til å føle og tenke. Ved flere anledninger opplever Jørgen frykt når en bestemt pleier kommer inn på rommet. Det som trolig snuing eller påkledning opplever Jørgen som å bli kastet rundt i senga, noe han også forbinder med smerte. Og han må mates, og selv papirsmekken han da får på seg vond. Det kan være overraskende at en enkel papirsmekke kan være til plage, men det fremhever hvor utsatt
Jørgen er, hvor lite som skal til for at situasjonen oppleves som utholdelig. Handlinger som stadig gjentas og som skal være pleie og omsorg, skaper snarere frykt og smerte. Det gjør at hverdagslig mating, så vel som mer avvikende behandling, som manuell plukking av avføring, kan karakteriseres som eller minne om fysiske overgrep. Mjønes roman synliggjør dermed hvor skjør grensen mellom omsorg og overgrep kan være. Aldrende seksualitet er i mange sammenhenger et tabu. Når seksualiteten først får komme til uttrykk i litteratur om eldre mennesker, er den gjerne knyttet til det latterlige eller uhørte. Litteraturen kan gi inntrykk av at det gamle mennesket er aseksuelt, eller også avskyelig avvikende. Det finnes hederlige unntak. Som Liv Køltzows roman Melding til alle reisende, eller Helene Uris roman Holke, der seksualitet og begjær blir fremstilt som en essensiell og naturlig del av alderdommen. Men i Laila Sognes Østhagens roman I morgen forsvinner jeg litt til, representerer seksualiteten noe skammelig og galt, for de utenforstående vel å merke. Romanens hovedperson Signe, som er dement og bor på sykehjem, får plutselig herrebesøk på rommet. De oppfører seg som om de kjenner hverandre godt, som om de er kjærester. Han kler sakte av seg, svinger skjorten over hodet og kaster den mot veggen. Begge ler, og han legger seg ved siden av henne. Helt inntil. Det er varmt og mykt. Han kysser henne på kinnene før han legger en hånd over det ene brystet hennes. Hun blir genert, fniser litt og legger seg enda tettere inntil ham. Hun dytter nesen sin inn i halsgropen hans og kjenner skjeggstubbene stikke lett mot pannen. Hun kjenner hånden hans, fingrene som rører huden hennes så lett, så lett. Hun visker inn mot kinnet hans, visker et navn hun ikke hører fordi noe forstyrrer. Døren åpner seg, og en dame kommer i full fart inn på rommet. Kåre, roper hun. Ja, sier han. Ut av sengen med deg! Men han vil ikke ut av sengen. Signe vil heller ikke at han skal ut av sengen. De holder fast til hverandre. Damen i hvitt er ikke sterk nok. Hun drar i armen hans. Signe drar den tilbake, og han blir liggende. Damen går sin vei, og tiden følger etter. Etter, hjertet slår raskere. Det hopper, hun koker, hun brenner. Det kjennes som om hun er i ferd med å gå opp i røyk, og så kommer enda flere folk inn på rommet. Jeg er tørst! Herregud, roper en av de i hvitt. Ja, herregud, Kåre, nå kommer du deg ut av Signes seng. Jeg skal være hos henne. Det kan du ikke. Jo, jeg kan det. Han forsvinner, han blir dratt ut av sengen, ut av rommet, og Signe ligger tilbake uten pledd, uten dyne, uten ham. Døren går igjen, det blir mørkt, øynene er igjen, eller er det lyset som er slukket? Hun vet ikke. Hun klør til noe blir borte. Pleiernes voldsomme reaksjon avbryter og kontrasterer den gode stemningen som er etablert mellom Kåre og Signe. De blir skilt fra hverandre, som om de har oppført seg forbrytersk og forferdelig, men hvorfor må han kastes ut? Leseren får et annet blikk på situasjonen enn pleierne som stormer rommet. Skal vi reelt sett leve hele livet, må fysisk nærhet også kunne finne sted på sykehjem. Grensene som settes overfor demente mennesker skal settes med omsorg og varsomhet, men pleierne i Østhagens roman blir så forskrekket at varsomhet er totalt fraværende. Denne scenen oppfordrer indirekte til å tenke større om hva alderdom kan og skal være når man bor på sykehjem. Infantiliseringen av det gamle mennesket er diskriminerende. Susanne Skogstads hovedperson i romanen Svartstille er nylig blitt enke. Hun er dyp sorg og krise. Fortvilelsen gjør at hun bare finner mening i sorgen. Legen anerkjenner at hun opplever en komplisert sorg, for ingen kan bøte på situasjonen. Ingen kan erstatte ektemannen. Samtidig opplever hun at barna primært anser henne som en byrde. De mener at hun må ta seg sammen, at hun ikke kan forsvinne i sorgen, så de tvangsplasserer henne på sykehjem der hun kan treffe andre. Barnas reaksjoner er forståelige. De føler seg forpliktet til å gjøre noe. Barna tror de gir moren en ny mulighet til å leve videre. Ironisk nok så forsvinner moren raskere for dem når de tvinger henne til å bo på et fremmed sted.
Det velferdstilbudet som i prinsippet kunne tilby en verdig og sosial hverdag, blir stedet der svekkelsen for alvor akselererer. I det hun mistet sin nærmeste, ble hun ensidig avhengig av andre som ikke er ensidig avhengig av henne. Slik forrykkes maktforholdet mellom henne og barna. Det får negative følger for moren, siden barna ikke anerkjenner morens ønsker om å bo i fred i eget hjem. I Holviks roman Premien for alt, som forteller historien til den 79-årige enken Mali, blir også hovedpersonen sendt på sykehjem mot sin vilje. Et lårbensbrudd og en luftveisinfeksjon har gjort henne avhengig av andres hjelp. Samtidig bidrar Malis pleiebehov og stadige krav til å begrense friheten til hennes pårørende. Slik fremstiller Holviks roman den komplekse situasjonen som oppstår straks vi blir pleietrengende. Det er like mye de pårørende som den pleietrengende som trenger avlastning. På 1950- og 60-tallet ble sykehjem i Norge bygget som minisykehus fordi alderdom ble definert som sykdom. Et negativt syn på både alderdom og sykehjem preger Malis holdning. Et sykehjem er for henne primært et sted som både bekrefter og bidrar til forfall. I begynnelsen forsterker sykehjemsoppholdet hennes følelse av å bli gjort uvirksom og satt ut av spill av den monotone sykehjemshverdagen. Der hun sitter på rommet omgitt av kvalmende matlukt og med toalettbesøk som eneste avveksling. Sykehjemshverdagen er hverken stimulerende eller utfordrende. Og det er fatalt for den som trenger hjelp til å holde kropp og livslyst virksom. Mali føler seg forvist fra eget hjem, og med det nærmere døden. Og hun oppfører seg som om hun straks er ved å dø. Hennes negative syn på alderdommen, hun ser seg selv som ferdig og hjelpeløs, hindrer hennes egen innsats for rask bedring. Men Malis holdning endrer seg når hun blir utfordret av legen til å innse at hun kan ha mange år igjen. At hun er der for opptrening. Slik overrasker romanen hvis man forventer at hun skal gli inn i en repetitiv sykehjemshverdag. I stedet gjør oppholdet at hun evner å justere egen håndtering av alderdommen. Hun lærer å tenke nytt om egen alder og eget liv, og hun trer frem som en idérik igangsetter. Dermed kommer hun styrket hjem. Denne vendingen bidrar til en omvendt utvikling av den Skogstads enke opplever. Mens Skogstads enke forsvinner mentalt, deretter ved å dø, utvikler Mali seg til å bli en ressurssterk 79-åring. Psykologen Mark Freeman opererer med begrepet «narrative foreclosure», som refererer til det å lukke livsfortellingen for tidlig. Både Skogstads og Holviks hovedpersoner velger denne strategien, og dermed blir alderdommen redusert til en fase der det ikke er mer å oppleve eller oppdage. Skogstads enke er emosjonelt ute av stand til å snu denne lukkingen, mens Holviks roman utvikler seg til å yte motstand mot et reduserende syn på alderdommen. Med ulike strategier bidrar begge romanene til å gi oppreisning til det mennesket man lett kan ekskludere og ikke regne med. Alderdommen rommer situasjoner og hendelser som appellerer til hele følelsesregisteret. Det gjør de eksistensielle problemstillingene til allment interessante. Siden det vanskelige ved alderdommen blir prioritert, kan vi hevde at litteraturen gjør alderdommen urett. Men det finnes eksempler som antyder at alderdom er mer enn sorg, død og elendighet. Som Kaslegards Magda, som blomstrer opp og finner frem til nye levemåter straks hun blir enke. Trass i triste og forfallspregede tematikker blir det synliggjort at også alderdommen skal leves, at eldre er en heterogen gruppe. Det unike ved hvert enkelt menneske forsvinner ikke straks man når en viss alder, ei heller når man får redusert helse. Menneskets eksistens kan ikke reduseres til statistikk eller til resultat av medisinske undersøkelser, og litteratur kan fremstille komplekse situasjoner som godt supplerer for eksempel statistisk og teoretisk analyse. Fremstillingen av hvordan mennesker blir marginalisert, umyndiggjort og ydmyket på grunn av høy alder eller svekket kommunikasjonsevne, viser hvor lett intendert omsorg kan bli til det motsatte. Hvordan handlinger som i prinsippet er velmente kan fungere både infantiliserende, krenkende og diskriminerende. Dette er innsikter som kan konfrontere og utfordre helsepersonell, så vel som pårørende. Litteraturen viser menneskets aldersløshet. Vi bærer på følelser og tanker til siste åndedrag.
I arbeid for bærekraftige alderdommer er den erkjennelsen nødvendig for å behandle også de mest utsatte, de som er ensidig avhengig av andre med omsorg og respekt. Og for de eldste og mest sårbare er det omsorgen, enten den er privat eller institusjonell, som må være bærekraftig. Takk. Tusen takk. Da Alexander Fleming i 1928 ved en tilfeldighet oppdagde penicilline, var en oppdagelse som skulle komme til å redde millioner av mennesker fra den sikre død. Men i dag, snart 100 år etter, ser vi at vi står overfor en ny trussel. Nå står veldig mange mennesker i fare og dø av noe som kalles antibiotikaresistens. Og det er de mest sårbare blant oss som står i fare. Hvordan skal vi forholde oss til dette? Finns det noe håp? Den som kanskje kan gi oss litt håp, det er professor Fernanda Kristina Petersen fra Odontologiske fakultet som forsker på nettopp antibiotikaresistens. Og hun skal snakke om aging in the twilight of antibiotics. Vær så god. Thanks. So antimicrobial resistance is a global crisis that threatens the center of progress in health. So this warning was on page one of a major United Nations report this year. Infants and adults as the most vulnerable groups to infection will be the ones affected the most by antimicrobial resistance. This is Marcella. So a girl that was born prematurely in 2001, less than 1.5 kilos. Premature babies, they are extremely vulnerable group to infections. 30 to 40% receive antibiotics in the first days of life in Norway. In some countries, 100%. Fortunately, resistance levels are still low in Norway. In India, 60,000 infants die every year because of antimicrobial resistance. So Marcella, she did fine. She didn't need antibiotics. So this is a picture taken 15 years ago. So she's the one sitting on the lap there of her grandfather with a white and blue dress. And these are all the other grandchildren celebrating her grandfather's 60 years birthday. So 60 years later, he was diagnosed with cancer, colon cancer. So here's a picture of Marcella with her grandfather. So she has grown up. He went from more than 70 kilos to less than 45 in 4 months. Not because of the cancer, but because of infection he had in the hip following the surgery, and that did not respond to any antibiotics. So after 4 months of extreme pain, the doctors decided that they had to amputate his femur, the head of the upper bone of the leg. But he survived. And here he is on a recovery, doing physiotherapy, Superman, very glad, but he could not walk anymore. In Norway, 20% of patients with cancer require antibiotic treatment, and most cancers are in the old population. This is data from 2015 for countries in the European Union and the European Economic Area, showing antimicrobial resistance infections as a function of aging. So aging has long been associated with susceptibility to infection. So it does not come as a surprise that resistance infections affect the old population mostly. But anyway, this is alarming. Antibiotics are stopping working. In 2015, a report on antimicrobial resistance
shook the world. Financial economist Jim O'Neill delivered the commissioned report to the UK Prime Minister. And he showed a scenario that does not leave much room for optimism. You see in this figure that an estimated 700,000 people die each year of antimicrobial resistance. And this is a low estimate. This is one person every 45 seconds. And he showed that if nothing is done to contain this trend in 2050, 10 million people will die from antimicrobial resistance. This is more than cancer today. So he showed how this would have a major impact in the global economy. And this was confirmed in an independent study by the World Bank that estimated that the effect will throw more than 28 million people into poverty by 2030. The scale and nature of this economic threat, announced the World Bank president, could take us away from our goals of ending extreme poverty and boosting shared prosperity. Much of life quality as we age depends on modern medical procedures that carry risks of infection. Hip replacements, lung cancer, biopsies, dental implants, cataract surgery, and even a simple catheter, to mention a few. Without antibiotics, such advancements will be lost. Take a hip replacement, for instance. Antibiotics prevent 50% of postoperative infections and 30% of deaths. So who here would take the risk in a scenario of 10 million people dying of antimicrobial resistance of going through a hip replacement surgery? Some people feel safe. If they have never taken antibiotics, no problem for me. At least they think. Well, this is not correct. Unlike us, bacteria reproduce with high speed. For each 20 minutes or so, they double in number. So if these bacteria are resistant and they gain a selective advantage by antibiotics, they can grow very fast. And not only that, bacteria have evolved different mechanisms that enable them to pass the resistance traits to other bacteria that they have from other species, swapping DNA. These bacteria can then spread to other parts of the body, can spread to other people, and they can travel far. So I'll show you a clip that is a simulation of an epidemic similar to the 2009 swine flu pandemic. And the outbreaks will be shown here in red. So what looks like an irregular pattern could be explained by air transportation traffic. So for the infecting agent, London and New York are closer than London and the small city in the UK. Airway transportation makes an easy traveling for resistant bacteria. Antibiotics, they target both good and bad bacteria. Most are good, and we have trillions of them. Many different species. You can compare it to a rich tropical forest. When we take antibiotics, their effects are like a fire in a forest. Billions of microbes are wiped out. These will include not only the bacteria that are causing the disease, but also the majority that protects us. Without a diverse microbiota, we become less able to fight infections. And drug-resistant bacteria can then take over.
And if there is this bacteria among the nest ones, this may create a loop in which antibiotic use leads to more antibiotics being needed and thus contribute to development of more antimicrobial resistance and spread to others, particularly to people with weakened immune responses. So we have just started to understand the magnitude of the effect, and we are afraid that our microbiome may not totally recover and may make us susceptible to other diseases. What looks like is that even narrow spectrum antibiotics can have dramatic effects on our microbiome. So here are results from a Norwegian infant, 1 year old, that we published this year, that was treated for an ear infection. And we looked deep into the effect of penicillin V, a narrow spectrum antibiotic used as first line for this condition in Norway. So we collected saliva, spit, and feces before the start of the treatment, after the treatment completed at 5 days, and 30 days after treatment initiation. So the different colors you see here, they represent different species of bacteria. It looked like there was some change in diversity, particularly at day 5, but nothing remarkable. However, when we looked into the fecal samples, we could clearly see what it looked like afar in the forest. So bacteria that are considered good ones, like the ones that are in light green bars, were dramatically reduced. And other species like E. coli, which are in red, became dominant. So a completely different landscape. And what was even more worrying was the enrichment in resistance genes that became visible after 25 days of antibiotic termination in the fecal samples. So each row here shows a different resistant gene, and the gray box means that the resistance gene was not present. So the other colors indicate presence of the resistance gene at different abundance. So after 25 days termination of the antibiotic therapy, which is the last column you see in this figure, you see a variety of resistance genes that were not present before antibiotic treatment. So it's a worrying scenario. Here is a study that we are doing in collaboration with researchers at the Oslo University Hospital. They are patients with a specific type of chronic back pain that are treated with the antibiotic amoxicillin for 100 days. This may look like a very long therapy, but there are several other conditions associated with aging in which antibiotics are used for a long time, like complications from diabetes. So each color represents a different patient, and what we see is that after 1 year, only the patient represented by the black color here did not show an increase in the diversity of antibiotic resistance genes. Well, hvordan skal vi som samfunn møte utfordringen antimikrobiell resistens og aldringer hos? Since the discovery of antibiotics, we have overused and misused them. Not only in human medicine, but in animals, food production, and agriculture. And not only to treat and prevent infections, but even for animal growth. We are contaminating our environment with antibiotics and enriching the environment with resistant bacteria and multiple new resistance mechanisms, bacteria fighting back. So adding to the complexity of the problems, the fact that there are more people dying in the world of lack of access to antibiotics than of antimicrobial resistance. So the challenge calls on government, health institutions, agriculture, consumers, private industry, academy, and civil society to work together. We need to stop overuse and misuse antibiotics as to preserve them as a heritage to humanity, for our children, grandchildren, and the next generations to come. As I talked at the start, bacteria know no borders. This is a global problem. In 2016, all the member states in the United Nations agreed
on developing and implementing action plans to tackle antimicrobial resistance. This is positive. What can we do as citizens? So hygiene, washing hands, vaccination. When you vaccinate children, you're not only protecting them, but also other vulnerable groups against infection. Awareness, be proactive, understand the problem. Antibiotics is a common good that needs to be preserved to those that really need it. So much of the reflections presented here are based on discussions, ideas, and results from talented scientists in my group and collaborators at the Oslo University Hospital and the Folk Health Institute. So special thanks to you. Our work is supported by the Faculty of Dentistry, the University of Oslo, Ulvetom Stiftelsen, Forskningsrådet, the DIC, and ICMR. And last, special thanks to Marcella, my daughter, that let me tell a story and that is sitting here with us today. Thank you. Tusen takk, Fernanda. Når man liten, så vil man bli stor. Og tiden går ofte så sakte, før en gammel nok til for eksempel få lappen, bli ferdig med skolen, gifte seg, ja, få en jobb. Alle disse milepælene, og ha livet foran seg. Men på et eller annet tidspunkt, så blir en klar over at en har mer liv, levd liv bak seg enn foran seg, og tidshorisonten skrumper inn. Og mange gruer seg til å bli eldre. Hva nå? Men trenger vi egentlig å grue oss? Kanskje alderdommen bedre enn sitt rykte? Førsteamanuensis Hans Olav Melberg ved det medisinske fakultetet, han skal si litt mer om det. Vær så god. Takk for det. Jeg er økonom, så jeg har et økonomisk perspektiv på dette. Så hvis jeg pleier halve delen av salen å gå, og den andre halve sovner, men vi prøver allikevel. Så mitt utgangspunkt det følgende. Jeg startet faktisk her. Jeg leste disse overskriftene. Det var helsesektoren kan krasje om 20 år på grunn av eldrebølgen. Jeg bruker det uttrykket som de brukte. Det sier det litt annerledes, disse forskerne, men situasjonen vil bli dramatisk verre enn den nå, sier de. Stortinget eller regjeringen sier det samme med litt penere ord, utfordringer som vil true samfunnets økonomiske bæreevne. Mitt utgangspunkt var, det her sant? Er det virkelig så ille? Så det det egentlig det som det temaet mitt. Vi må bruke masse penger på mange sykehus, halvparten av de som blir utdannet må jobbe inn i helsesektoren, og så videre. Det har vært fremtidsutsiktene. Og for meg så blir det, dette sant eller dette myte? Det spørsmålet. Og jeg starter her, for dette måten de regner ut dette på. Først, og dette har jeg laget selv, så jeg ikke så veldig stolt til det, men litt stolt. Men du tar tall fra Norsk pasientregister, og så ser du hvor mye som går til hver pasient, avhengig av hvor gamle de er. Så ser du hvor mye vi gjennomsnitt bruker på ulike pasienter i ulike aldersgrupper. Dette bare sykehusutgifter, og det fra 2010. Og det ikke helt nøyaktig selvfølgelig, for vi vet ikke akkurat hvor mye en hofteoperasjon koster og sånne ting, men det omtrent det de har estimert det til. Det vi ser, det at vi, selvfølgelig koster vi mye det året vi blir født, men så går det lavt på sykehus, og så ligger vi rundt 5000, og så begynner det å tikke oppover på 46 oppover. Så da har jeg passert det. men da går vi oppover. Det et lite interessant hakk, opp til rundt 20 000 kroner i gjennomsnitt per person. Rundt 66-67 et litt interessant hakk, synes jeg. Så jeg trodde jeg hadde oppdaget noe stort, at det skulle bli, ja, kanskje ikke Nobelprisen, men det hakket der var jo fint, for det var jo da vi ble pensjonister. Men det viste seg at det var en kohorteffekt, så det er 1946-generasjonen, tror jeg. Så den flyttet seg oppover. Så det var en dårlig årskull, rett og slett. Så det var ikke pensjonstalleren. Det var et særdeles stort årskull, altså. Så var det rundt 88 der, men der det så få personer at det ikke noe å snakke om. Men det her kurven man tar utgangspunkt i når man beregner hvor mye helsebølgen eller eldrebølgen vil koste i fremtiden. Fordi man tar utgangspunkt i denne, så ganger man med antall personer.
som finnes i aldersgruppen, som man sier her koster en 50-åring litt over 5000 kroner per år. Ja, vi vet det, og så ser vi hvor mange 50-åringer vi vil få i fremtiden, og så ganger vi opp. Og da får vi dette. Dette antall personer i de ulike aldersgruppene. Så den 2010, og så det 2050. Så vi skal gå til 2050, så tar vi den kurven vi hadde, og så ganger vi med den antall personer her, og da får vi dette. Og det er det man redd for. Den blå er utgiftene vi har på de totale utgifter, altså det er ikke gjennomsnitt, ikke sant? Det er totale utgifter til ulike alderstrinn. Den røde er den kurven vi vil få hvis vi ser på den aldersfordelingen vi kommer til å få. Nå er det litt vanskelig alltid å spå om fremtiden, men en ting som det går an å spå om er stort sett hvor mange mennesker, for mange av disse her er jo født. Så det er ikke så jeg prøver ikke å ekstrapolere til alt for langt ut, men det går an her. 70% økning på 40 år. Jeg vil legge til en liten sak, hvordan skal man tolke et sånt tall? Det høres jo veldig mye ut, 70% økning, nesten en dobling. Det er faktisk ikke så veldig mye. Hvis vi øker med mindre enn 2% i året, så er vi der. Så noen ganger så får vi det inntrykk at det er noe forferdelig, fordi at det presenteres som et sånt stort tall med en gang. Men hvis vi regner om til et mer forståelig tall, sånn årlig økning, så er det ikke så stort. Særlig sett på bakgrunn av hvor mye vi har utgift, altså hvordan utgiftene har økt historisk, så har ikke det vært så mye mer. Så det krever ikke sånn enorm investering for å nå den, selv om det er jo betydelig altså. Det er ikke småsummer. Det er ikke lommerusk, hvertfall ikke for meg. Det skal gjerne vært det, men... Så det er metoden man bruker. Jeg tror den metoden er feil. Og det kommer av følgende figur. Denne figuren viser hvor mye vi bruker i siste leveår. Jeg tok også disse tallene fra Norsk pasientregister. For der har vi da om personen levde hele året, eller om man gikk bort det året. Jeg ser på kvinner og menn også, men det interessante er den blå og røde kurven som er høye, som går nedover. Det er flere ting som er interessant. For det første så ser vi at det er det siste leveåret, som virkelig er kostbart for helseutgifter. Det ligger langt over de to små kurvene som er der nede. Gjennomsnitt så mener jeg at det var rundt 157 000 kroner siste leveår. I rene helseutgifter på sykehus. Så det er viktig å bare huske på det, at det er det siste leveåret som er kostbart. Vi ser også noen, interessant at det går nedover, ikke sant? At de som dør når de er 80 i siste leveår, ser ut som man bruker mindre helseressurser på de enn man gjør på det når de er 70 og sånn. Det kan være at de dør av helt andre ting, altså 80-åringer i forhold til 70-åringer. Det kan også være at man ikke yter like mye innsats på 80-åringer som 70-åringer. Det kan være naturlige grunner til det, eller det kan være andre grunner. Så, men det er, altså, den går, det riktige her er det siste leveåret som er kostbart. Og hvis vi da skal gange opp, og det er derfor jeg har denne figuren igjen, akkurat jeg gikk tom for figurer, men hvis vi skal gange opp det her, så ser vi de som er nå 70 år der, som der gjennomsnittskostnaden nærmer seg 20 000 kroner. I den gruppen så er det da noen som døde da de var 70, og noen som levde da de var 70. Så hvis vi bruker den 20 000 kroner, og så ganger vi opp med antall 70-åringer i fremtiden, så får vi en sum, og det er det de har gjort. Det blir feil, fordi det gjennomsnittet er så høyt, fordi der er det en del som dør. Ganske mange som dør. Og hvis vi kommer til å leve lenger, noe vi gjør, vi lever stadig lenger, så kommer den andelen som dør, kommer til å flytte seg oppover. Så det er ikke riktig at alle kommer til å koste 20, de 70-åringene i fremtiden kommer ikke til å koste 20 000, hvis vi skal holde på samme nivå. For vi kommer ikke til å dø, det kommer ikke til å dø så mange. I 70-åringer som nå. Så derfor blir denne metoden litt feil. Og hvis ikke bare det, vi har også tall på at det er ikke bare det at de ikke dør, de kommer også til å være friskere. Vi har en del som, dette er bare et sånn enkeltall for SSB, hvor mange som rapporterer at de har god eller bedre helse over de 65, det har vært en ganske god økning fra 1995 til 2005, når det gjelder de som rapporterer at de har god helse. Så det er to ting. Det ene er at vi bare forskyver død. Så den kostnaden, den stort sett så kommer ikke den to ganger, så vi bare får den lenger ut. Og det er ikke en økning i kostnaden, det er bare en forskyving. Og det andre er at den gjennomsnittskostnaden kan gå nedover, fordi vi blir sunnere, rett og slett. Vi blir friskere når vi lever lenger på et gitt årstall. Så hvis vi tar hensyn til de to tingene, så fikk jeg dette. Da fikk jeg, første var liksom den vanlige måten å regne på, at så mye kommer det til å koste med eldrebølgen, og så mye kommer utgiften til å øke, over dobling frem til 2100. Hvis vi tar hensyn til at
Det forskjell på kostnadene mot slutten av livet I forhold til en som lever hele året. Og regne ut andre gjennomsnittskostnader, så fikk jeg den røde kurven, som var litt mindre. Og det som virkelig måner, det den såkalte sunne aldringen. Så det gjorde at jeg tenkte, det kanskje ikke krisen likevel. Men, jeg ikke Napoleon, jeg vil ikke spå så langt som inn I fremtiden. Hadde jeg vært Napoleon, så hadde jeg ikke stått her. For det også, dette luksusen jeg kan tillate meg som akademiker, jeg kan gå litt begge veier, ikke sant? Så jeg kan også komme noen motargumenter mot mine egne ting. Det finnes helt andre grunner til at helsekostnadene kan vokse. Dette en av de. Det finnes noen sektorer som lett å effektivisere, og det finnes andre som vanskelig å effektivisere. Et symfoniorkester. Du kan ikke be dem å spille fortere, det blir ikke bedre av den grunn. Det blir ikke mer effektivt. Det blir heller ikke bedre hvis du tar bort de som blåserne. Se nå hvor dere klarer det med færre personer her, så får vi det samme. Det går ikke. Ikke sant? Så det finnes visse ting hvor det vanskelig å effektivisere. Så finnes det andre ting som vært lett å effektivisere, eller vært tradisjonelt lettere. Altså teknologi har vært en enorm effektivisering. Helse, jeg usikker på hvor det ligger. Det ligger en sted mye mellom. Omsorg ligger I hvert fall på den sektoren som nærmer seg symfoniorkestret, hvor det vanskelig å få noe ut. Og når vi blir rikere og rikere, så kommer vi antagelig til å bruke mer og mer penger på den sektoren, fordi det vanskelig å effektivisere, så vi må bare bruke mer penger på den sektoren, skal vi opprettholde det samme nivået. Så det en grunn til at utgiftene kan stige, men det handler ikke om at det blir så mange her. Det handler om at det en sektor vi ønsker å bruke mer penger på når vi blir rikere, og vi kommer til å gjøre det, fordi at det en sektor som ikke så lett lar seg effektivisere, men vi må bare bruke penger på den allikevel, og da kommer det til å vokse som en andel av alt vi bruker penger på. Nå skal jeg komme et motargument med det. Du kan kanskje effektivisere symfoniorkestret også, men jeg tror det vanskelig. Så, min konklusjon. Dette et ekte bilde forresten. Det ikke tull. Det ikke photoshoppet eller noe. Det mange bølger. Eldrebølgen, når vi skal regne ut hvor mye den vil koste, altså hvor ille det, så synes jeg ikke det. Man skal bruke den vanlige metoden som man har brukt. Man skal ta hensyn til at kostnaden mot slutten av livet. Men det kommer andre bølger som langt viktigere. Jeg vil kalle det kravbølgen. Og det, sier jeg, det ikke noe feil med en kravbølge. Altså, vi vil bli rikere og vil bruke penger på dette, så det helt greit. Det kommer en teknologibølge som gjør at vi får muligheten til å gjøre mye mer, og det heller ikke noe feil. Så kommer det en livsstilsbølge som kanskje gjør at vi blir sunnere og ikke trenger så mye også. Så alt dette her går I ulike retninger, jeg vil ikke spå om hva, men jeg tror at den metoden vi bruker litt feil. Takk for meg. I dag så helsevesenet vårt organisert på en måte som gjør at det kan virke som om alt som skjer inni munnhulen, det skjer et annet sted enn inni kroppen. Det selvsagt helt feil. Likevel så blir ofte munnhulen oversett. Og en som har sett de alvorlige konsekvensene og de lidelsene som kan oppstå I når munnhelsen ikke blir sett I sammenheng med resten av kroppen, det professor Jannicke Lion Jensen, som jobber ved det odontologiske fakultet. Vær så god. Det blir mange flere eldre I fremtiden, og det ønskelig med flest mulig sunne år, ikke flest mulige år med sykdom. Munnhulen en del av kroppen, og WHOs definisjon av god munnhelse som følger. En tilstand fri for smerte I munn og ansikt, uten kreft I hode og hals, uten infeksjoner og sår, tannkjøttsykdom, tannråte og tap av tenner. Uten begrensning I å bite, tygge, smile og snakke. WHO sier også at munnhelsen en viktig indikator for generell helse, velvære og livskvalitet. Hva fører så dårlig munnhelse til? Det blir ikke hull I en tann som ren, for tennene de pusser vi jo en etter en. Men ikke alle gjør det, og da blir karies og bakterier glad. Det kan se sånn ut, eller enda være sånn. Og dårlig munnhygiene, det fører til karies, periodontitt, soppinfeksjoner, sårdannelser og ubehag I munnen. Men det mye som tyder på at det fører til mer enn som så. For sammenhengen mellom munnhelse og generell helse gjenstand for mange
studier for tiden. Da vil jeg vise en skjematisk oppsummering fra denne Biomedical Journal fra 2019, som peker på sammenhengen mellom en usunn munn og kardiovaskulær sykdom, kreft i tarm og munn, lungebetennelse, spontanaborter, diabetes og insulinresistens og Alzheimer. Og egen forskning viser at personer som har tørrhet i munnen og øynene, de har mye dårligere livskvalitet enn personer som har normale forhold i øynene og munnen. Så en frisk munnhule, det bør man sørge for å ha, enten man nå vil tro på denne sammenhengen mellom det å ha en dårlig munnhelse og det å få alskens sykdommer. Men hvorfor ta sjansen på at det ikke er sant? Bare hold munnhulen ren. Ta vare på tennene og slimhinnene. Men hva så med dem som ikke klarer det selv? Min påstand er, det er et hull i den norske velferdsmodellen, munnhulen rett og slett. Det er et stort gap mellom munnhelse og generell helse. Det er ulik finansiering, separate utdanningsinstitusjoner, separate behandlingsinstanser og separate elektroniske pasientjournaler, blant annet. Det er som munnhelsen er der, og den generelle helsen er et helt annet sted. Og drømmen er selvfølgelig at dette skal skje. En integrasjon av munnhelse og generell helse. Jeg vil spesielt peke på dette med den ulike finansieringen for munnhelse og generell helse. For den generelle helse så dekkes alt av det offentlige i gåsehudene. For munnhelse, bare for barn og unge, dekkes det av det offentlige. Voksne må greie seg selv med få unntak. Bortsett fra de eldre med hjemmesykepleie eller på sykehjem, hvor alt dekkes såkalt. Men mange får ikke det tilbudet. I Oslo for eksempel, bare 23% av dem med hjemmesykepleie mottar et slikt tilbud. Det blir mange eldre i fremtiden, og noen av utfordringene med det kan tallfestes. 50% av dem over 70 år i Oslo bruker minst 5 medisiner. Mange av disse medisinene har munntørrhet som bivirkning, og derved nedsatt munnhelse. Over halvparten av eldre som er innlagt ved norske sykehus er underernærte. Så tar man tak i ernæringen, men ingen tar tak i munnhelsen. Mye skjer i livskriser. Det hørte vi mye om i starten. Overgang til pensjonisttilværelsen, tap av ektefelle, sykdom. Det kan være ting som er så alvorlige at man glemmer å ivareta, eller ikke klarer å ivareta sin egen munnhelse. Og her kunne man fått en stor gevinst ved å fokusere på forebyggelse. Litt fra egen forskning, som handler mye om spytt og munntørrhet. Og hva skyldes det? Mange medisiner, strålebehandling mot hode- og halskreft, eller autoimmune sykdommer som Sjøgrens syndrom. Vi dannet munntørrhetsklinikken ved Odontologisk fakultet for 4 år siden, og vi samarbeider med Tørre øyneklinikken. Vi har sett spesielt på sykdommer som Sjøgrens syndrom, som har disse symptomene. Vi har nå sett på bestrålte hode- og halskreftpasienter, og vi skal snart inkludere ulike grupper multimedisinerte pasienter. Vi har utviklet en standardisert protokoll for undersøkelse av munnhulen, og en ditto for undersøkelse av øyets overflate. Og hva ser vi? Spesielt for Sjøgren-pasientene som vi jobbet mest med i starten, som har tørr munn og tørre øyne, og nedsatt tåre og eller spissekresjon, de har i tillegg nedsatt generell helserelatert og oral helserelatert livskvalitet. Nedsatt smak og lukt, problemer med forvrengt smaksoppfattelse og brenning og sviing i munnhulen, samt hyppige soppinfeksjoner. For disse pasientene så må vi bruke spyttkjertelbiopsier, altså de små spyttkjertlene i underleppen, som diagnostikk. Og disse kan vi bruke til å forske på
Vi kan bruke spyttkjertler for å påvise sykdom. Det invasivt, men gir mange spennende resultater. Vi kan påvise at det mye fettvev i sjøgrenbiopsiene. Og vi kan vise at dette fettvevet synes å spille en aktiv rolle. Vi kan bruke spytt og tårer for å påvise sykdom. Det mye mindre invasivt enn blod- og vevsprøver. Og her har vi funnet en signifikant økning av for eksempel cytokiner, men også mange proteiner, i både spytt og tårer hos sjøgrenpasienter. Og det pekt på, både tidligere, men også igjen, at det å bruke saliva som en diagnostisk markør er veldig enkelt og tilgjengelig og nyttig. Vi jobber også med å utvikle et innovativt produkt for å behandle tørr munn basert på nanomedisin. Det finnes nemlig ingenting som egentlig kan behandle en tørr munn som virker over noe mer enn noen minutter. Se på denne tørre munnen. I samarbeid med Marianne Hjort fra Farmasøytisk institutt så jobber vi med liposomer som kan feste seg til denne tørre slimmunnen og lekke ut væske over tid. Legge seg et nanopartikkellag i den tørre slimmunnen. Det siste jeg vil nevne er at vi jobber med å øke forståelsen av at munnhelsen er så viktig for den generelle helse. For på sykehjem der jobber det stort sett pleiepersonale uten den faglige bakgrunnen. De skal hjelpe de personene som ikke selv klarer å pusse tennene sine. Og de har ikke noen særlige opplysninger om tannhelsen eller hvordan de skal gjøre dette. Og det ikke så mange tannleger eller tannpleiere til å hjelpe dem, i hvert fall ikke i Oslo. Og dette var faktisk omtalt i sykepleien, deres sykepleiernes eget organ, i går. De har ikke kompetansen, tiden eller vet ikke egentlig hva de skal gjøre. Og de vet heller ikke hva pasienten faktisk har i munnen. Så vi jobber med å utvikle et system for å vise dem. Er det egne tenner, broer, kroner, proteser, implantater? Er det løst? Er det fast? Vi har laget et system basert på fakta som tannhelsepersonell fyller ut. Hva finnes i denne munnen? Hvilke konstruksjoner er der? Er det i tillegg soppinfeksjoner, sår, tørrhet? Hvordan skal dette gjøres for den enkelte pasient som kan integreres i journalsystemet? På sikt. Og da vil jeg oppsummere. Munnhelse og generell helse må integreres. I den ideelle verden så hadde munnhelsen vært en viktig del av den generelle helse og blitt finansiert på samme måte. Videre hadde alt helsepersonell fått opplæring i og ville undersøke munnhulen som del av alle sine undersøkelser. Men i mellomtiden så får vi nøye oss med denne type prosjekter som bærekraftig alderdom, en sunn sjel med en sunn munnhule i et sunt legeme. Og da må vi fokusere på optimal generell helse, derav munnhelse, men også fysisk aktivitet, mental trening, sosialt nettverk og det å kunne gjøre nytte for seg. Arbeid og livet. Et program for bærekraftig alderdom vil kunne bidra til flere sunne år. Takk for meg. Takk, Jannike. Tusen takk. Det genene som styrer det som skjer i kroppen vår. Men selv om man har et bestemt gen, så må dette genet skrus på for at det skal bli aktivt. Og det signalmolekyler som skrur av og på disse knappene som får ting til å skje inni kroppene våre. Sånne knapper, de finnes også for de prosessene som får kroppene våre til å bli eldre. Og ofte så handler det om sykdom. Men hva om vi finner ut hva slags knapper vi skal trykke på for at sykdomsgenet ikke skal slå seg på? Kan vi utsette alderdommen ved å unngå å bli syke? Evandro Fang ved det medisinske fakultet har studert mitokondriene, disse små fabrikkene inni cellene som produserer energien vår, og han har gjort noen svært interessante funn. Han skal snakke på engelsk, så here we go. Thank you, Linda, and as organizer for the
opportunity. I joined University of Oslo and Akershus University Hospital 2 years ago, and I have been very fortunate to have a group of young people to working with me. So, you know, after the talk, if you have anything about my like questions, they can be available to help out. So the general question in my group is to study why everybody unavoidably to getting old when you are 70 or 80 years old, getting the wrinkles, losing the hair, and the hearing loss. And it's only when we know the molecular mechanism, then we can develop a method to make our more healthy when we are 90 years old, looks like our at 70s or 60s. One of the big topic I'm going to share with you, it is one small natural molecule called NAD. So just remember, this is a molecule in your body, in your blood, in your cell, and in mind. It is just reduced when we grow older. And I want to highlight two topics. First is how it can benefit the physical activity and also the mental health. You know, before I come to Norway, I already know the famous Edvard Munch. He's very famous for this painter. He's really a world-renowned painter who represents Norway on the stage. So after 18 years later of Edward Burns, Picasso was born in Spain. He is a guy who likes to take a portrait of himself. So he had one when he was a boy at 15 years old. And then he had a second one when he was 25. So when you are young, you know, even 10 years later, you do not find big difference. And he was lucky enough, he aged 91 years old. So 1 year before his death, he had his last portrait. So this famous painter, even he was so rich, so famous, he noticed he lose the hearing, lose the hair, so much wrinkles. So no matter you are, how much money you have and how rich you are, everybody will get into that day. So as a basic researcher, we are working together to try to make you improve your quality of life. So my question is, so everybody who are sitting here, like how do you foresee your health in your 90s? So hope after my talk as well as the whole lecture, you'll be more positive about the answer. You know, the longest people in the world in being recorded, Madame Carmen, she lived 122 years old. She had a smoking picture. It doesn't mean smoking increase make you live longer. It is just her own habit. She was very lucky enough and still smoking when she was 100 years old. We can't, you know, use human to do research right away. We need to test the toxicity of the compounds. So when you make the bread in the kitchen, there's a stuff called yeast. It can live to a couple of days. We can use this for the research. We can also use the small round worm for research. Also, fly, you do not like, but they can live up to 2 months. The fish can go to 6 months. And also the rabbit, like 2 years. We also can make a brain in a dish. But today, I would like to highlight this tiny 1 millimeter length C. elegans called the round worm. So there are three here. No matter you are doing science or not, you can instantly distinguish which one is oldest. So this one is oldest. It does not move anymore. This one is your middle age. You're still moving. See how the younger ones, they are so, you know, so energetic. Within a few seconds, they already vanished. So as a basic researcher, we want to make when we are at this age, at least looks like this, if our ultimate goal to be like this. So how we do that? It has been shown that if you do reasonable amount of exercise, a good diet, small compounds, can help to alleviate and slow down the aging process. There's another very fancy strategy causing parabiosis. So if you put an old mouse with a young mouse, it can make your old mouse look younger. So this has been a fancy way being used in the Bay Area in the USA. But be kept in mind, it can make a young mouse older. And only like, you know, not so everybody can do this way. So I want to give you
a summary what you can do in your everyday life to improve your quality of your health. Her Majesty the Queen in Norway, I think she sets a good example on how to be like elegantly aging, still very healthy, and both mentally and physically. Linda will elaborate this more in the final lecture. Also, a good diet, like both vegetables and food, is good for your health. And the point is, you know, a lot of people who are sitting here, you may not have time to go outside to play, to eat those healthy food. So we have the same idea as Linda will tell you, that is where we can find a small compound. You eat one in the morning, each one at night, and it can improve your quality of health. So some of them you may already know. There's a compound called resveratrol available in the red wine, so which I got one here. And we have this, so it's green tomato, not the ripe red one. It has a compound called tomatidine, which is able to improve your muscle function. So today my topic will be focused on those NAD compound. It is available in both beer and milk. So why we are interested in NAD? This compound in your blood, in my blood, it is just it reduces with aging. Especially when we are at our 60s or 70s, you only have 25% of NAD compared when you at your 20s. So that is we hypothesize whether NAD contributes to the aging process. Just giving NAD to the old animals, see whether it can improve the quality of life. So you can see this is a statistical dramatic reduction of NAD, and there are different reasons, including increased consumption and reduced production. So how we test our hypothesis, whether NAD is important or not. So you can see those two worms, they're at the same age, like 2 days old. This one still like very active. This one can see the skin looks pigmented, just stuck here without moving. So this is a premature aging or progeria model. So we just put our compound in the food. It can dramatically improve the physical ability of the worms. If you check details of the color of the skin, you can see these progeria worms have very crude skin like the wrinkles. And however, when we give in the compound treatment, we can able to make it much more smooth. So this is, has been really amazing results. So we try to see whether we can develop as a makeup for the both ladies and men who are sitting here. So I shared with you some physical benefit. How about mental health? Just using William, for example. So he was an American painter. At the age of 61, he was diagnosed with the disease, Alzheimer's disease. And then he had the portrait of himself once per year. So 1 year later, 2, 3, 4, 5. So you can see how dramatically he loses his memory and ability to draw himself. So this disease caused Alzheimer's disease. And this picture like very accurately deciphers the key. So definitely aging is the primary driver. When you are at the 40s or 50s, you do not see, even it has already started to accumulate in your brain. And also it has long time accumulation, then burst within a few years to dramatically reduce your memory. And then it can reduce, dramatically reduce the quality of your life. So then we wondered whether this NAD compound can able to improve the memory in the dementia. We can't do that in human right away, so we choose the mice for our experiments. So how do you test the memory in mice? Scientists, you know, they have very smartly have a kind of water bath. Those are like milk, like water. So the mice are not like humans. They do not like swimming. When they are in the water, they just try to find a platform to sit there to be safe. The first time, it will take the mice, you know, very long run to find where the platform is. After a few times training, like 8 times, if they can remember, they can instantly find the platform. So based on this theory, we are working on a dementia mouse model. So you can see this mouse has had already been trained for 6 times. We just put it here, and this is a platform. So it's like our grandmother or grandfather. You have been living in your home for 70 years,
But only one day you can't find where home is. He or she just does not know where the location is, just turn around. So how about our small compound? We treat our small compound at like 6 months of age for 2 months. And after six times treatment, you can see this mice, definitely he knows the direction. He knows at this area. And he takes much short time compared to this one, still thinking around. So that is, we are very excited about the thing. If you still remember, as I told you, it's available in both beer and milk. So everybody here, you can get a beer after the event. But I think Little Husa should thank for us, because the secret is you need to have a huge bottle of beer to get a sufficient amount of NAD. So tomorrow your credit card will be in red. That is why there has been some commercially available compound available for people to use. I just want to share with you, we are very active to do basic research to try to the clinical part. So my department head, Professor Hilde Nielsen, she's doing the first clinical trial on a progeria disease in Norway, started 2 months ago. So she had three patients. I think two had already showed some positive effects. My previous postdoc mentor, this Danish-American professor, William Bohr, so he is now running another one on Alzheimer's disease in Copenhagen University. We got a lot of requirements, but I think right now they only accept people from Denmark, not Norway at this time. Finally, I would like to shout, since for one people it's hard to take care of all the aging process, so that we have economists, basic literature, and dental people. Working with Hilde Nielsen, a young professor of medicine, and Linda, we have been working very hard to try to establish a network, the Norwegian Center on Healthy Aging, so termed NOAGE. So at least you know there is a NOAGE center in University of Oslo. And we try to accumulate resources from different parties to do the best. And we got recently very strong support from the Nobel Prize winners to be our national members. So finally, I still hope you still remember what I asked you. How do you foresee your health in your 90s? So hopefully with Linda and those all people are here, we try to make every listeners to physically stronger when you are at your 90s, and also mentally health to play chess or whatever with your grand or grandchildren. Thank you so much for your attention. Tusen takk. Når vi vet at vi biologisk sett kan ha kroppen til en 50-åring, selv om fødselsattesten sier at vi 70 år, det da riktig at vi skal slutte å jobbe? Nei, vil kanskje mange si. Men hva skjer med de unge da? Opptar vi plassen for de yngre? Og hvordan vil arbeidsmarkedet se ut? Forsker Simen Markussen ved Frischsenteret stiller derfor spørsmålet. Tåler arbeidslivet at vi jobber til vi blir 100? Takk for det. Vi skal skifte gir litt grann, på den måten at dette kanskje egentlig mer en slags oppspill til diskusjon, egentlig, enn det veldig mye forskningsformidling. Så det blir litt sånn løst og sleivete, men det får dere bare leve med. Ok? Så vi skal begynne med å se på noen tall som viser hvordan utviklingen I sysselsetting har sett ut I Norge de siste årene. Så det sånn at denne figuren her, den viser sysselsettingsrater fordelt på litt ulike kategorier, da om du jobber fulltid eller deltid og sånne ting, for 60-åringer I Norge. Og så hvis det så det sånn at over ganske mange år, så har de gått oppover. Litt avhengig av liksom aldersgruppen, så det sånn at vi fra midten av 90-tallet, årsskift eller tusenårsskift omtrent, så har sysselsettingsratene for den eldre befolkningen har gått opp ganske kraftig. Ofte hører vi liksom at sysselsettingen faller og sånn, og selv så har jeg vært veldig opptatt av det, men blant de eldre så ikke det tilfellet. Det stort sett blant alle andre, men ikke blant de eldre. De jobber stadig mer. Og det ikke bare 60-åringer, det gjelder egentlig hvilken som helst alder. Så, her har vi 66-åringer,
Og nå er det ganske vanlig å stå i jobb selv om du er 66. Det er 40% av mennene til venstre som gjør det, for eksempel. Og det er heller ikke bare 66-åringer. Her er vi 72-åringer. Og selv liksom når man er 72, så er det ikke helt uvanlig å stå i jobb. Det er fortsatt 10-15% som gjør det. Så det er ikke uvanlig. Så her har det skjedd ganske mye da, over tid. Og så har det jo samtidig vært en ganske kraftig økning i levealder. Så siden 1970 så har levealderen økt med 9 år eller noe sånt. Så det er ganske kraftig. Så kan man lure på liksom, hvordan det utfordrer de institusjonene vi har i arbeidslivet, hvordan utfordrer pensjonsordningene våre og lønnsfastsettelsen i Norge. Det er det jeg tenkte jeg skulle prate om. Det er veldig mange utfordringer med at vi har mange flere eldre i arbeidslivet og mange fordeler. Jeg skal ikke snakke om alle, men jeg tenkte jeg skulle snakke om en bestemt ting som dreier seg om hvordan vi bestemmer lønninger, og hvordan det kanskje kan utfordres litt av dette her. Og da har jeg gått over til å bruke veldig enkle håndtegnede figurer, så her er da min notisblokk på pulten tidligere i dag. Så jeg forsøkte å tegne en liten sånn skjematisk figur da, som skal vise hvordan sammenhengen er mellom produktivitet og alder. Og det er et stort forskningsfelt, og det er masse ulike spennende resultater innenfor der. Det er sånn at produktivitet, ikke sant, begynner å tenke litt på det, så har det veldig mange ulike fasetter, og det avhenger selvfølgelig av hva det er man driver med. Og det er mange former, mange ting som går inn i det. Og noe av de forholdene som er knyttet til produktivitet, de øker med alder. Vi får for eksempel større ordforråd. Vi får mer erfaring og klokskap, kanskje. Men så er det en del ting som også går tilbake, da. Så vi blir dårligere i alle mulige sånne matematiske, logiske tester. Vi er treigere på å løse oppgaver. Vi har dårligere hukommelse. Og vi får også svakere fysikk, da, naturlig nok. Så det er en god del forhold som trekker tilbake. Så en måte å tenke på det på er at noen av disse, i begynnelsen så dominerer da liksom erfaringen. Etter hvert så dominerer de tingene som svekker produktiviteten, så vi får en slags sånn stigende produktivitet opp til et eller annet tidspunkt. La oss si rundt 50, og så faller det. Det er mulig at 50 er litt optimistisk, altså. Men blås i det. Det kommer litt an på hva man driver med. Hvis det er Nobelprisforskning, så stopper det antagelig sånn rundt 30. For det topper seg ofte veldig tidlig, i hvert fall i realfag, er mitt inntrykk. Lønn derimot, ikke sant? I økonomisk teori så skal jo lønn typisk være det samme som produktivitet, men så finnes det en del nyanseringer her. Det vi ofte ser er at også lønn øker med alder, kanskje litt på en sånn måte at i begynnelsen av karrieren så tjener du kanskje litt mindre enn det du produserer, og så på slutten så tjener du litt mer enn det du produserer, så er lønnen litt høy. Og det har noe med at lønn ofte, eller det er mange grunner til det, og mange teorier for det, men i praksis er det sånn at veldig få går ned i lønn. Så etter hvert så vil lønna overstige produktiviteten. Så da får vi da sånn et område her borte, da, der vi på mange måter tjener mer, vi koster mer enn det smaker for arbeidsgiveren vår. Så har vi da innrettet oss med et system da, for pensjon, som gir oss et slags sånn område som jeg har forsøkt å skravere med rødt, som jeg kan tenke på som et slags sånn fleksibelt avgangsområde. Så når du er 62, da kan du begynne å ta ut pensjonen din. Da kan du jo slutte. Får du hvertfall med en lav pensjon, altså. I hvert fall når du begynner å gå noen år. Og så har vi en øvre aldersgrense, som er 72 normalt. Jeg var 70, jeg er blitt 72. Som er sånn at da opphører stillingsvernet. Så da kan du bare bli sagt opp. Da kan du bli sagt opp fordi du er for gammel, rett og slett. Det er lov. Det er ellers ikke lov. Og når den blir hevet til 72, så ser vi at mange arbeidsgivere ser ut har respondert ved å faktisk innføre det vi kaller bedriftsinterne aldersgrenser, for det er en slags sånn unntak i reglene her, som gjør at hvis bedriften innfører en felles grense for alle, så kan de ha den litt lavere. Det betyr at det må håndheves for alle, så må alle sparkes ut av 70 i stedet. Og for et eller annet sted her oppe, så er det en grense der man på en måte ikke får lov til å jobbe lenger. Og mellom der er det litt fleksibilitet, da. Og her er det jo mange hensyn, ikke sant? På ene siden så ønsker vi å beholde mange eldre produktive i jobb. De taler mot å ha en sånn øvre aldersgrense. Men så er det også sånn at noen eldre
kanskje bør, men ikke har så veldig lyst til å gå av. Og det er også et hensyn som ofte tas opp med at vi, man ønsker å ha en slags verdig avgang, man ønsker å slippe å ha en sånn ubehagelig samtale når man har rundet 70, kanskje begynner å bli litt tussete, og så skal arbeidsgiveren slippe å måtte ta den samtalen og si at nå har det gått for langt, Gunnarsen. Ja. I stedet så kan det bare være, man skal slippe den ydmykelsen da. Så man skal ikke i stedet kunne gå ut døren med ære i behold ved at alle er en regel som gjør at alle behandles likt. Ok, det er sånn som det er i dag. Men så er jo spørsmålet da, hva skjer når vi skal, når vi lever mye lenger? Og det jeg da tror skjer, det er at vi kommer til å få mye større heterogenitet i produktivitet når vi blir eldre. For at det, når, liksom, når 80 er det nye 70, og vi fortsatt skal jobbe, så vil noen av de 8-åringene være superspreke, noen er demente. Sant? Og det er ikke det at vi ikke har heterogenitet ved 70, men vi kommer til å ha enda mer av det, tror jeg. Og det tror jeg kommer til å utfordre disse ordningene. Fordi at når vi da etter hvert på en måte, det vil jo være naturlig da, at når vi skal leve lenger og jobbe lenger, så vil vi presse disse aldersgrensene mer og mer til høyre, ikke sant? Men det vil da gjøre at det blir den spagaten man da står i, mellom de ulike hensynene om å beholde de produktive eldre i jobb, men samtidig sluse de mindre produktive ut av arbeidslivet, den kommer til å bli stadig vanskeligere. Og hva skal vi gjøre da? Jo, da kan det hende vi må tenke annerledes. Da. Vi må ha et annet system enn det vi har i dag. At i dagens system så er det på en måte et regelstyrt system som er basert på en tanke om at det er likt for alle. Vi har ikke noen nominell lønnsnedgang, altså du går ikke ned i lønn når du blir eldre, og du får en fast øvre avgangsalder. Men hvis vi skal erstatte det med noe annet, hvis det systemet ikke blir gjennomførbart fordi det blir for stor heterogenitet i produktiviteten vi blir gamle, så må vi erstatte det med noe. Da er det jo ikke så lett å få til det, kanskje. Men kanskje må vi da ha et mer fleksibelt system. Kanskje må det være, det er lett å tenke seg at det kan være differensiert for ulike yrkesgrupper, at vi sier at i noen jobber er det lettere å stå lenger enn de andre. At vi har ulike avgangsregler for ulike yrkesgrupper. Men kanskje må vi også gjøre det individualisert. Og da begynner det å bli krevende og kanskje litt ubehagelig. Kanskje må vi da ha en eller annen form for mulighet for å gå ned i lønn når vi begynner å bli eldre og mindre produktive, men fortsatt skal jobbe i 5 år til. Og kanskje må vi ha en form for produktivitetssamtale på jobben, der vi faktisk begynner å snakke om hvor godt vi fungerer etter vi har rundet en viss alder, og vi kan justere lønna deretter. Den type ting kan tenkes å bli veldig ubehagelig, og det er ikke sikkert vi har lyst til å ha det i det hele tatt. Men samtidig så kan det hende at det presser seg frem, fordi heterogeniteten i produktivitet blir så stor. Dette, jeg har ikke svar på det, men jeg synes det er på en måte litt interessant og verdt å kanskje diskutere og tenke litt over. Og jeg tror på dette området så er det ganske store kunnskapsbehov. Altså det finnes, vi vet mye om økt levealder, og vi vet også at den ser ut til å bli, skal jeg si, mer ulikt fordelt. Så vi har kommet til en god del forskning fra USA som viser at man får et voldsomt gap i levealder mellom sosiale klasser, for eksempel, mellom utdanningsgrupper. Vi ser noe av det samme i Norge, selv om det er i mindre grad. Men til tross at de lever lenger, hva skjer egentlig med produktiviteten? Hva vet vi om sammenhengen mellom økt levealder og produktivitet? Der er mitt inntrykk at vi vet ganske lite. Så vi vet en god del om produktivitet og alder, men ganske lite om hva som skjer med den når vi lever lenger. Det var for mitt inntrykk. Så kan man lure på, kan det gjøres objektive tester for ulike helseproblemer som kan gjøre disse, skal jeg si, produktivitetssamtalene litt mindre ubehagelige, litt mer verdige? Er det mulig å tenke seg at man kan ha et eller annet system som gjør at hvis man har en bestemt lidelse eller noen ting, så får man, skal jeg si, så sluses man ut av arbeidslivet på en annen måte enn man gjør i dag? Og hvor sterke er egentlig de ulike mekanismene? I hvilken grad vil arbeidsgivere frykte å ansette eldre fordi de har rett å stå lenger i jobb enn i dagens system, for eksempel? Det vet vi ikke så veldig mye om. Det finnes noe forskning på dette, men ikke alt for mye. Så jeg tror
den demografiske bølgen vi ser da, i form av økt levealder kommer til å utfordre de institusjonene vi har i arbeidslivet, måten vi fastsetter lønn og måten vi har organisert pensjonssystemet vårt. Og for å hanskes med det, så har vi behov for mye ny kunnskap, som gjør at vi kan i hvert fall forsøksvis designe den politikken så godt som mulig. Takk for meg. Tusen takk. I København så det etablert et senter for sunn aldring ved universitetet. Og det fra det senteret for sunn aldring i København at vi har lånt undertitlen på dette arrangementet fra celle til samfunn. Og den siste som skal snakke nå, det professor Linda Hildegard Bergersen, og hun tilknyttet det senteret i København. Hun har også tatt initiativ til at det skal etableres et lignende senter her i Norge, som kanskje dette her litt starten på. Men grunnen til at Linda ønsket ved senter for sunn aldring i København, det at hun har funnet ut at melkesyren man får når man trener, forbedrer og utsetter en rekke aldersrelaterte sykdommer. Tusen takk. Jeg skal snakke om min bestemor. Min bestemor, hun ble 90 år. Hun fikk et stort slag og døde momentant på badegulvet, så hun har altså ikke kostet helsevesenet en eneste krone. Min bestemor, hun jobbet på befalsmessen på Jørstadmoen. Hun gikk til og fra jobb, og til sammen så det altså 6 kilometer. Og avhengig av årstid så var det enten altså spark, sykkel eller at hun gikk til fots. Når hun kom tilbake etter jobb så lagde hun da middag til bestefar og hun ryddet huset og alt som hører med når, med den slags sysler. Og når hun skulle unne seg nå så satte hun seg ned med en kopp te, en god roman eller et kryssord. Og min bestemor, hun la seg klokken 9 om kvelden og stod klokken 6. Min datter, hun har jobbet innen oljevirksomhet og vært foran en skjerm. Hun, i sitt arbeid var hun foran en skjerm 8 timer om dagen. Når hun skal unne seg nå, så unner hun seg fysisk aktivitet. Det noen år mellom disse to generasjonene, men det har endret seg voldsomt på veldig kort tid, og vi vet ikke helt konsekvensen av at alle av oss har blitt så stillesittende. Forskning i dag viser at du halverer risikoen ved å utvikle Alzheimers sykdom hvis du regelmessig fysisk aktiv. Det vi nødt til å ta inn over oss, også fordi at, som jeg har sagt tidligere her i kveld, det ikke noe poeng å leve eller å være i livet hvis du ikke husker hva du holder på med. Så fysisk aktivitet det altså det største universalmiddelet vi har for å beholde god helse. Jeg skal snakke litt om nydannelse av nerveceller. Spiller det noen rolle? Ja, så en del av det å eldes at hjernen den skrumper. Det en del av naturlig aldring. Men så har vi en mekanisme som heter nevrogenese, altså nydannelse av nerveceller. Det får du når du fysisk aktiv. Du får altså nye nerveceller. Og det i områder av hjernen som har med hukommelse å gjøre. Det området heter hippocampus, og det der korttidshukommelsen sitter. Og hvis dere kjenner folk som har Alzheimer, så vet dere at det første som skjer at man mister korttidshukommelsen og begynner å surre. Så det gjelder å beholde hippocampus i god form, og det kan man gjøre ved faktisk å være fysisk aktiv. Det andre som også veldig viktig at det hjernevev vi har blir ernært godt. Og jo tettere det med blodårer i hjernen, jo bedre blir hjernen vår, har hjernen vår det. Og det samme gjelder for
blodårenettverket I nettopp området hippocampus som har med korttidshukommelse å gjøre. Dere kjenner disse gode virkningene av fysisk aktivitet. Jeg vil vise dere et punkt her, det bedre søvn. Jeg kan si at hvis dere mangler søvn, så mister folk hukommelsen. Ikke for bestandig. Når du får tilbake søvnen igjen, så får folk tilbake hukommelsen. De som sover dårlig blir ofte deprimerte, og deprimerte utsatt for for tidlig påslag av Alzheimer. Så vet vi at fysisk aktivitet bedrer søvn, sånn at denne lupen av gode hendelser når man fysisk aktiv, verdt å legge merke til I det vi eldes. Og så viser jeg dere her at vi etterspør en treningspille. Og hvorfor det? For det faktisk mange av oss som ikke evner eller kan være fysisk aktiv. Jeg skal si litt om melkesyre. Når denne unge gutten her fysisk aktiv, så vet vi at den melkesyra som skjelettmuskulaturen produserer når han går på ski, den krysser noe vi kaller blod-hjernebarrieren og kommer hjernen til nytte. Når familien her sitter og hviler seg og snakker sammen, så vet vi at den melkesyra som produseres I hjernen, den går ut I blodbanen. Jeg var så heldig å være med og oppdage en ny melkesyrereseptor I hjernen, og vi lurte på, spiller noen rolle å ha en melkesyrereseptor I hjernen? Så det vi gjorde, vi hadde mus som hadde denne reseptoren I hjernen, og vi hadde mus som ikke hadde denne reseptoren I hjernen, og så ble det utsatt for hard intervalltrening 5 dager I uka I 7 uker. Det ganske voldsomt. Ekstremt, men mye melkesyre. I tillegg så var det mus som hadde denne reseptoren, eller den mottageren, og mus som ikke hadde reseptoren, som bare fikk injisert melkesyre innunder huden. Og så var det noen som bare fikk saltvann. Samme tidsperiode. Så det var altså noen mus som bare lå på sofaen og fikk melkesyreinjeksjoner. Og det som var spennende å se var at vi målte en vekstfaktor som heter vaskulær endotel vekstfaktor, som viktig for å få danne nye blodårer, men også viktig for å styrke nervecellene våre. Det var sånn at de som hadde trent hardt og hadde denne melkesyrereseptoren, de fikk mer av denne vekstfaktoren. Men det som var veldig overraskende, det var at de som hadde ligget på sofaen, altså disse musene som hadde vært på sofaen, de fikk den samme effekten. Og vi trodde det var en feil, og vi dobbeltsjekket og trippeltsjekket, men det viste seg å være riktig. I tillegg, når jeg snakket om hippocampus tidligere, I tillegg så ble det mye flere blodårer I hippocampus, fordi musene som hadde denne mottageren for melkesyre, Og I tillegg så var det at de musene som da lå på sofaen og fikk melkesyreinjeksjoner, fikk samme effekt. Så plutselig så har vi ikke et alternativ for, jeg vil at folk skal trene, det må ikke misforstå nå, men for de som ikke har eller som ikke har mulighet for å trene, så har vi nå plutselig en mulighet for å behandle eller å injisere laktat og gi det til for eksempel de med tidlig kognitiv svikt, tidlig Alzheimer, for å opprettholde blodårenettverket og styrke nervecellene. Så vi synes jo dette veldig spennende. Så jeg ser lyst på at vi kan redefinere alderdom til noe positivt, jeg ganske sikker på. Og de aller fleste oppegående nordmenn som har muligheten til det, har skjønt at fysisk aktivitet et godt universalmiddel. Takk for oppmerksomheten.
Da skal vi fortsette med et lite oppsummerende panel. Så da kan panelet komme opp og sette seg her. Ja, da har vi fått et, skal vi ha en liten oppsummerende refleksjons på slutten her, og da har vi fått Olav Gjelsvik, som filosof fra det humanistiske fakultetet, først her, så har vi Lene Hystad-Hove, som forsker i gerontologi ved det odontologiske fakultetet, og så har vi hjerneforsker Jon Stormer-Thiesen ved det medisinske fakultetet. Velkommen. Og da tror jeg vi skal starte med deg, Olav Gjelsvik, fordi vi vel alle enige om at vi trenger en interdisciplinær tilnærming til dette feltet og lage en bærekraftig alderdom. Hva dine tanker om dette? Ja, jeg jo selvsagt helt enig i det, og det tror jeg veldig mange vil være etter å ha hørt det store mangfoldet av tilnærminger som har vært presentert her i dag, som gjensidig bygger opp under hverandre på ulike måter, men også kan utfordre hverandre. Men jeg tenkte jeg ville, kanskje det var jo nevnt munnhelsedefinisjonen til Verdens helseorganisasjon. Så ser den generelle helsedefinisjonen til Verdens helseorganisasjon, som går rett tilbake fra 1948, så jo den ganske normativ. Og den sier da altså at health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Slik at det en slags optimalisering av funksjon, både fysisk, mentalt og sosialt. Og for å få det til, for å få helse i en så sterk normativ forstand som det snakker om, så trengs jo nesten alle disiplinene ved universitetet til å samhandle i forhold til fremmede. Så det som problemet for et sånt senter, er heller at det er nødt til å gjøre en del utvalg, uten å liksom bli nesten hele universitetet som sånn, som samarbeider om dette her og bidrar til det. Slik at det veldig sterke grunner, hvis man skal holde fast ved det her normative, og passe på at det blir dekkende interdisciplinært. Og så tror jeg at det behov for normative perspektiver i selve aktiviteten til å strukturere den. For det første i forhold til hvordan man nå skal tenke rundt det at de årene med god helse blir flere. Det neste er jo at de årene med dårlig helse blir så gode som mulig. Og det er ganske forskjellige problemstillinger som krever litt forskjellige innsatser for å kanskje til og med litt ulike fag. Nå har vi fått det belyst på en rekke måter, fra litteratur til helt grunnforskning i medisin. Den litteraturbiten vi fikk presentert var jo ganske mye om hvordan det oppleves når helsa virkelig går nedover for mange. Så det en side saken, og hvordan vi skal adressere det i lys av den definisjonen fra Verdens helseorganisasjon, slik at dette her blir så likevel, tross alt, så bra som mulig. Det krever ganske mye av oss for å få det. Så vi trenger masse faktakunnskap, vi trenger interaksjon med mange fag, og så trenger vi en samhandling mellom alle sammen, der en også har folk som arbeider med normative spørsmål og kan adressere normative spørsmål. Alt fra helseprioriteringer og en hel del andre ting rundt samfunnsorganisering, for å kunne optimalisere helse til samtlige. For å gå litt videre til det, Lene, så du jobber jo innen, du har jo pasienter som er eldre, og hva tenker du skal liksom til for at alderdommen da skal bli bærekraftig for den gruppen som du jobber med? Har du noen tanker om det? Altså i utgangspunktet så tror jeg det er veldig viktig at for at man skal få en god alderdom, så er det sånn at de som skal ta vare på deg, snakker sammen. Det vil si det at alle disse fagområdene som da behandler deg, både fra topp til tå, eller fra fot til topp,
kan snakke sammen og faktisk snakke samme språk. I hvert fall det språket som mulig for de andre å forstå, sånn at man da ikke for eksempel har overser viktige ting, for eksempel i helsen, men også altså psykosociale ting også. Så det jeg synes veldig viktig, det at vi har startet et prosjekt på Universitetet i Oslo, som heter Samprax. Og dette prosjektet går på det at man har de som da under utdanning, at de får lov til å undersøke pasienter på sykehjem. Og når de da undersøker disse pasientene, så gjør de det sammen, alle sammen, sånn at alle i de forskjellige profesjonene skal kunne se hva de andre gjør. Og det som så fint med det, det at den diskusjonen som da man har i etterkant, den belyser veldig mange problemstillinger i forhold til hva man faktisk da ikke visste om andre fagområder, og også i hva man kan faktisk misforstå altså i forhold til hvordan man kommuniserer. Så jeg synes jo da fremover at det veldig viktig at man prøver å gjøre mer av dette, slik at vi ser hele pasienten, og ikke bare for eksempel en arm eller for eksempel en munn. Ja. Og så går jeg litt videre til deg, Jon. Du har jo gjennom en veldig lang forskerkarriere sett veldig mange forskjellige medisinske gjennombrudd. Og så ble det nevnt litt innledningsvis at vi vil se en økt heterogenitet i hvem som vil leve lenger og hvem som vil leve kortere. Men noe av problemet som kan oppstå er jo at hvordan skal vi klare å unngå at vi får økte klasseskiller mellom mennesker, slik at det ikke bare blir folk på vestkanten som allerede trener mye og lever lenger, at det bare de som får nytte av denne nye kunnskapen og innsikten. Har du noen tanker om det? Ja, det der jo et sånn gjennomsyrende problem som ikke bare gjelder alderdom, men hele helsevesenet, men det jo sånn at opplysning blant folk ville være viktig for dette her, fordi og en stikkord her, det at veldig mye av dette som vi vet som har vært nevnt her i dag, som gjør en veldig stor forskjell på helsa hos de fleste, det jo ting som ikke så veldig dyre, og det ting som alle og hver egentlig kan gjøre, men det en stor utfordring å få menneskene til å ikke bare tenke det og vite det, men gjøre det med. Og det, så der har du en utfordring, og det det naturligvis jo mer oppmerksomhet det omkring det, jo lettere det å få det i den riktige retningen. Men for å dra det litt videre, så kan vi tenke oss at vi har hvem sin oppgave det? Det har vært en liten debatt nå som gikk ellers en debatt, men Victor Norman og Christine Meyer lanserte nå akkurat en bok, hvor de mener at staten må være litt med å avgrense hva den faktisk skal gjøre, og at man pålegger staten stadig flere og flere oppgaver, og at de var bekymret for at staten ikke lenger kunne, velferdsstaten ikke kunne gi gode nok tjenester, slik at flere da gikk over til et privat initiativ. Så de hadde ment at det var flere, de mente at det var en del oppgaver i samfunnet som nå rett og slett frivillige burde gjort. Hvis vi skal filosofere eller reflektere litt over dette, så kan man si at det er blitt sagt at for at et menneske skal føle seg verdifullt, så er det to komponenter som må til, og det nytte, og så det kjærlighet. Og når man blir eldre, så mister man jo ofte de man elsker, og man mister jo i tillegg jobben sin. Og hvem det som skal ha en oppgave i å organisere dette? Er det staten som skal ivareta både kjærlighet og arbeid? Olav, du som filosof, hva tenker du om det? Ja, det tenker jeg veldig enkelt om. Det jeg tenker veldig enkelt om det, og det at staten skal legge til rette for at ting kan gå bra. Men det hver enkelt ansvar å gjøre det som skal til. Og de tingene du snakker om der, de jo noe man kan gjøre noe med selv. Og det veldig mange, hos noen så det sterke begrensninger, men vi kan jo vi kjenner jo eksempler på individer som har veldig dårlig utgangspunkt, fysisk og materielt, men som greier å gjøre det allikevel. Og det gjelder da begge de der tingene med å ha gode relasjoner med folk,
og det å gjøre noe og være aktiv. Og da er det viktig å være aktiv både fysisk og mentalt, for det ene er ikke nok. Olav, ja? Jeg vil legge til eller utfylle med det at en ting er jo hva som er det individuelle ansvaret om hva som er statens oppgave der her. Men det er svært mange ting der det er viktig at det offentlige og staten strukturerer de valg som folk skal gjøre. Hvis du tar en sånn veldig enkel ting som det å overhovedet ha en alderspensjon, om det er noen folketrygd eller ikke, så er jo det en strukturering av våre valg som er lovbestemt, som påtvinger oss egentlig å spare slik at vi kan også være mer eller mindre selvforskyldt i alderdommen. Det er jo det som er strukturen i det. Det er svært mange ting i samfunnet som er sånn. I Norge har vi hatt en relativt streng ruspolitikk. Den følger akkurat samme mønstre. Altså, den har da en lavt forbruk av rusmidler, for at enten de er kostbare, kort åpningstida, eller det er regulert på andre måter med lov. Og det gjør at når man har et lavt forbruk, så skyldes det at det valget om å bruke rusmidler, det er begrenset på ulike måter fra statens side. Slik at det vanskelige politisk er å finne balansepunktet mellom hvor mye mange valg skal styres og hvilke valg som den enkelte skal ta. Vi kan godt tenke gjennom det systemet som vi kunne hatt, at det med å sørge for seg selv i alderdommen skulle være fullstendig overlatt til den enkelte som sånn, og fjerne hele folketrygden. Og det er sagt, ja, folk sørger for penger til å betale sine sykekostnader, eller folk kan da frivillig kjøpe en forsikring som de har i USA eller ikke. I Norge har vi et system som der staten går ganske langt i å strukturere folk sine valg, og det tror jeg er et system som er en helt nødvendig side ved det å ha et velferdssystem av den, og en velferdsstat av den type vi har i Norge. Så en relativt klart innslag av statens virksomhet, og inklusive sånn at den regulerer tannhelse på akkurat samme måte som øvrig helse, for å få det på plass, den type ting må vi ha, etter mitt mening. Så er det alltid en viktig faktor hva det enkelte gjør. Men så får du da en hel del ulikheter allerede der, fordi en viktig side ved det er at folk ofte har veldig ulike tidsperspektiv på sine valg. Unge folk har veldig korte tidsperspektiv, og det varierer veldig mye det tidsperspektivet du gjør når du gjør valg. Og om du velger utdanning og den type ting, så har du en lang utdanning, så har du allerede et relativt langt tidsperspektiv. Det som jeg tror er et massivt problem som kan bygge seg opp, er at folk ender opp med kortere og kortere tidsperspektiver på sine valg. Da hva er grunnen til at de ender opp med kortere tidsperspektiv? Hvorfor tror du de ender opp med kortere tidsperspektiv? Hva er grunnen til det? Jeg tror at det er en genetisk faktor i det her, men en rekke andre sosiale faktorer. Jeg tror at uten at jeg kan belegge det med forskning, at den type, kall det attention span da, som blir kortere og kortere i vår tid, særlig i ungdomsfasen, at det er en veldig, veldig farlig utvikling i forhold til å opprettholde et veldig langsiktig, klart mål på en hel del ting du engasjerer deg. Det å trene og være i fysisk form er egentlig en ganske langsiktig tenkning. Og du må bli i relativt god form før du finner virkelig glede i den fysiske aktiviteten. Så det her gjelder sånn ganske universelt. Det er jo for eksempel hvis du går over i de som arbeider med teorier om hvorfor folk blir kriminelle, så er jo her en hovedforklaring. Folk blir kriminelle fordi at de tenker veldig kort. Og det er relativt godt belagt det der. Så det er en veldig viktig faktor når i spørsmålet om hva den skal overlate til individuelle valg. Og så hvis vi da ser på pensjonssystemet, og i hvert fall starten, så ser vi at det valget her, om å ha en folketrygd eller ha en alderspensjon, det er ikke overlatt til den enkelte i det hele tatt i Norge. Og da tar den utgangspunkt i at folk er ganske dårlig til å tenke langsiktig. Og så lager den en struktur som tvinger folk til å tenke langsiktig. Så er spørsmålet hvor hvilke type valg skal inn i sånne systemer, hvilke skal ikke. Det er en veldig vanskelig spørsmål. Du, Lene, hadde du noen?
Ja, altså i utgangspunktet så tenker jeg jo det at nå snakker jeg om disse som på sykehjem, så når det gjelder valg da, så det jo sånn at du faktisk har gratis altså tannhelsetjeneste som da skal oppfylle det du har av problemer, så da har du jo muligheten i hvert fall til å få selv om du ikke har gjort et valg egentlig, da har du muligheten. Men jeg ser jo også som et problem sånn fremover, så det jo når man har mennesker som da skal leve hjemme lenge, så det jo sånn at når en person bor hjemme, så har man jo også krav på å få gratis tannhelsetjeneste. Når man har hatt da hjemmetjeneste i en uke, nei, altså en dag i uken eller mer, og har hatt det over 3 måneder. Og jeg tror at det en av de tingene som veldig viktig å kanskje gjøre litt mer ut av, for det vi ser i dag, sånn som det ble påpekt, så det veldig få som får denne, altså det tilbudet rett og slett, altså det mange som tar imot det også, men å finne ut av hvorfor det sånn at det så få da som får dette gratis tilbudet som de faktisk trenger, veldig mange som bor hjemme og som faktisk da har, på vei til å kanskje kunne utvikle da dårlig oral helse, som også kan da gi generelt dårlig oral, nei, generell helse, eller dårlig generell helse. Så vi ser nå en sånn, som det ble sagt videre, hvis vi tenker at vi får en større grad av heterogenitet i samfunnet, så vil vi jo få veldig mange som da det utfordrer velferdsmodeller og pensjonsordninger, men trenger vi på mange måter en helt ny diskusjon? Skal vi ha for eksempel en verneplikt for eldre, friske pensjonister, at de for eksempel sier for meg da, som ikke har noen beste foreldre, at man har et litt sånn samfunnsansvar på liksom, ok, nå må man yte noe igjen da, på en annen måte, det noen sånne arena, kan man tenke litt nytt, og hvem det som skal ta disse tankene, hvor skal det skje, skal det skje på universitetet, hvor skal det skje, sånne type diskusjoner, har dere noen tanker om det? Jeg har en tanke når det gjelder det, så det jo sånn at når man da skal være sammen med andre, og kanskje yte som du sier, så det jo veldig viktig at man også har lyst til å være sammen med andre. Og det vi ser når det gjelder en del som da for eksempel får, nå jeg inne på oral helse igjen, så det jo sånn at de faktisk isolerer seg, fordi at det ganske stigmatiserende det å for eksempel miste tenner. Og mange trekker seg da tilbake og isolerer seg, og da har man et problem bare når det gjelder faktisk den oral helsen. Så ja. Og så vil jeg videre til et ting, et spørsmål til, og det jo som det stadig aktuelt i dag, og det jo det at etter hvert som man får nye medisiner, og man eventuelt kan printe ut nye hjerter eller lunger, for en ting de tingene som du snakket om, Jon, som er ting man kan gjøre selv, som at man kan trene litt mer, spise litt sunnere, men for å virkelig forlenge livet, så må man kanskje bytte ut av blodet sitt, eller nyrer, eller hofter, og leve ganske mye lenger. Og det snakk om kostbare ting. Hvem det som skal bestemme hvem som får disse tingene? Hva slags type diskusjoner? Hvor skal dette skje? Det et litt filosofisk spørsmål igjen til det. Ja, der du vel ute på spørsmål som innmari vanskelig, og kanskje i prinsippet uløselig. Man kan jo se for seg da at det mulig å skifte ut alle delene i bilen og så få den til å gå igjen. De som har bil og har vært oppe i den situasjonen med den, de vet jo at det kommer til et punkt hvor du ikke kan kjøre videre på den linjen. Du må ha en ny igjen. Menneskene så det litt vanskeligere. Men vi har jo det problemet der, det henger sammen med et annet problem som jeg har vært inne på, og en liten bit av det problemet, det at vi har i Norge en veldig merkelig situasjon, synes jeg. Jeg har ikke begrepet hvorfor det sånn, at ikke tannhelse en bit av helsevesenet på en måte, for å sette på spissen, at det er veldig gratis, eller du har en egenandel, da, men det i prinsippet gratis å få legebehandling, men ikke tannlegebehandling. Og det henger litt sammen med en tendens som vi ser nå, at folk kjøper seg medisinske tjenester fordi de har ikke tid til å vente, og fordi det et tilbud som da er gunstig for mange, men det
en fare ved det, og det at det noen da som tar ut den biten av helsestellet som det går an å gjøre profitt på, men når du kommer til store ting som komplisert og vanskelig og veldig dyre, så ikke den muligheten der. Da kan vi ende opp sånn som vi hører om fra USA, hvor folk kom på sykehus, og det første som blir spurt opp om de har forsikring, og så hvis det da viser seg at de ikke har forsikring, så har de da kreditorer som kommer på dem med alle mulige uspekulerte metoder, sånn en utvikling i den retningen, den må vi passe oss for. Ja, den må vi passe oss. Har du noen tanker, Olav, om den? Ja, vi har jo i Norge i dag et ganske utviklet system for helseprioriteringer som går ut på hvem får hvilke type operasjoner. Ja. Og det systemet utviklet over tid, men det har jo en rekke problematiske sider. Det var jo en ganske stor offentlig debatt for noen år siden når et utvalg la fram nye måter å gjøre det her på. Og de tar da utgangspunkt i måter å måle god helse på, som egentlig veldig forenklet. Det en strid om man skal bruke det som kalles DALIS, eller du som bruker QALIS og så videre og sånt, hvordan du skal lage målenheter, så regner du på en måte med hvilke typer operasjoner gir nok gode leveår, eller nok relativt gode leveår til at det forsvarlig at samfunnet betaler for det. Jeg tror at hele det systemet vi har i Norge bør gjøres gjenstand for en ganske god og grundig gjennomtenkning i den situasjonen når folk nå begynner å bli en god del eldre. Det er nødt til å revideres på flere måter, og jeg tror at en del eller en spennende oppgave til et sånt senter for en god alderdom eller en bærekraftig alderdom vil være også fokusere på implikasjonene for hele det prioriteringssystemet som vi har etablert, som fungerer i Norge i dag i lys av den nye situasjonen vi får. En ganske stor oppgave her. Da begynner vi å nærme oss slutten, men hvis det noen som har et spørsmål fra salen, så kan dere få lov til å stille det. Ja, du kan få lov å si litt til, ja. Legge til for å illustrere, jeg sa det så vidt Hans Olav og hans tall, at det at folk som dør når de er gamle er mye billigere i siste leveåret enn de som dør relativt unge, det er jo fordi at dyreoperasjoner ikke prioritert på dem. Det ikke bare fordi det, men det en viktig faktor i forskjellen på tallene der. Slik at de som 50-60, de får en stor operasjon, og de dør kanskje likevel. De som 85, de får ikke den operasjonen de. Så de blir billige når de dør. Så bare for å illustrere, sånn jo virkeligheten i Norge i dag, sant? Og sånn må det på langt vei være. Du kan ikke gi alle dyre operasjoner til de som veldig gamle. Det har vi ikke råd til. Da rekker vi et spørsmål fra salen helt bak, så hvis du sier det, så kan jeg repetere det her. Ja, jeg vil bare si at den definisjonen fra Verdens helseorganisasjon, som du nevnte, den kalte Inge Lønning for en definisjon av himmelen, sånn at det anså han som uoppnåelig. Han var teolog, og det et perspektiv som mangler litt her i kveld, det et himmelende seminar, Ja, da tar vi med oss teologien i senteret. Da tror jeg rett og slett at vi skal la dekanen vår få oppsummere dette. Det kan bare bli sittende, så gir jeg over til Pål. Nei, jeg må si at jeg imponert over det som har kommet fram her i dag. Det å høre tannleger, leger, filosofer, litteraturvitere, egentlig så forteller det meg at vi nødt til å satse bredt tverrfaglig, fordi det såpass mange implikasjoner som kommer inn hvis vi da ser sunn aldring som noe vi bør satse på, og for meg som dekan, så det klart at dette en viktig samfunnsutfordring å jobbe videre med, men den må absolutt være tverrfaglig. Og så det dette her med prioriteringer som kom opp så vidt her. Og lønning 1 og lønning 2-utvalget hadde jo klare prioriteringer. Vi må også ha in mente
vad staten eller vad politikere er villige til å bruke. Vi kan rope opp om tilbud etter tilbud, men det har også en pris. Og Blankholm-utvalget var jo leverte jo sin offentlige utredning for ikke lenge siden, og det er også ting som må tas med i det store og hele. Det jeg kan love her er at fra vårt fakultets side så vil vi jobbe videre med dette her, og vi håper å få med alle dere som har bidratt her i dag til videre arbeid. Så strålende seminar sett fra min side. Takk, alle sammen.